Hei og velkommen til Daniel Simen, og i dag skal jeg på Oddkamp. Simen er jo i New York, så da blir det vlogg med meg, bare meg. Ja, pluss at det kommer en vlogg med leirskole, så det blir bra. Ja, og Odd skal da spille mot Strømsgodset. Så ja, det blir en tøff kamp på Odd. Så da ses vi oppe på stadion. Ha det bra. Nå har vi kommet inn på stadion, vi skal inn, eller jeg er i bil nå da, så vi skal inn på stadion hvert øyeblikk, så ja. Jeg kommer til å filme litt når de spillerne kommer ut, og når de varmer opp, ja. Så, ses vi inn på stadion. Like I do right now. Don't say.